Jeg vurderer behovet for verdivering i dag til å være vesentlig mer enn det har vært i de senere årene, og årsaken er de vanskelige tidene vi går inn i. Man har det for regnskapsbrukere som er opptatt av hvilke reelle verdier som ligger i selskapet. Man har det for utarbeidelse av regnskaper i forbindelse med IFRS-regler og nedskrivninger. Og i tillegg til det så er det klart at restruktureringer gjennom fusjoner, oppkjøp lignende er jo fortsatt veldig aktuelt selv om tiden er vanskelig. Mange gjennomfører nå restrukturering for eksempel gjennom fusjoner og fisjoner i stedet for kontantoppkjøp. Så verdivurdering er meget sentralt. Ja, dette er jo et kurs som forsøker å kombinere både det teoretiske og det praktiske. Man lærer ulike metoder. Man lærer avkastningsverdimetoder basert på diskontering av kontantstrømmer, multiple-metoder, normalresultatmetoder og balansebaserte metoder som substansmetoden. Det som da er sentralt også å få frem, det er jo hvilke type situasjoner er det hvilke metoder egner seg. Og i denne sammenhengen så vil jo også fastsettelse av avkastningskrav være helt sentralt i forbindelse med verdivurderinger. Ja, kurset er jo lagt opp ved at vi har først en teoretisk del som er forelest av professor Tore Johnsen på Norges Handelshøyskole, som hovedsakelig konsentrerer seg om avkastningskrav. Og så er det en litt mer praktisk implementeringsdel som undertegnede tar seg av, hvor jeg går gjennom de ulike metodene som jeg jo nettopp nevnte i sted, samt viser et praktisk eksempel på hvordan alle disse metodene henger sammen. Kurset er jo egentlig for alle som er i en situasjon hvor de enten skal lage en verdivurdering, det være seg for eget bruk eller for andres bruk, altså som konsulenter, rådgivere, og ikke minst alle de som skal lese og ta standpunkt til disse verdivurderingene. Og herunder så har vi også revisorer som i aller høyeste grad har problemstillinger i forbindelse med nedskrivninger og IFRS-regler og salgsprisallokering. Gracias.